Tirsdag ble Diamanthuset i Amfivågsbygd i Kristiansand utsatt for et frekt tyveri som først ble omtalt av Fedrelandsvennen. En mann var inne og kikket i butikken etter det han sa skulle være en gave til kjæresten i drøye 5 minutter, før han spurte den ansatte «Hva er det dyreste du har?». Kvinnen bak kassa viser ham en diamantring i hvitt gull til 60 000 kroner, og han ber om å få ta en nærmere titt. Så løper han til sykkelen sin, som skal ha stått parkert like utenfor, og stikker av gårde. Den ansatte trykket umiddelbart på alarmknappen, som tilkaller vektere på stedet. Innehaveren av forretningen, Håkon Vestberg, forteller at de aldri har opplevd lignende før, og håper at noen kjenner igjen mannen. «Jeg ble trist av å tenke på at noe slikt kunne skje. Det regnes ikke som en forsikringssak, da tyven ikke truet for å få tak i ringen. Vi må selge for hvertfall 1 million for å dekke tapet, så det er utrolig ødeleggende», sier Vestberg til Dagbladet. Han sier det er dramatisk hvis man skal kunne slippe unna med et slikt tyveri. «Nå håper vi at han blir tatt, og at det kan gi en slags signaleffekt. Vi behandler alle kunder likt, og vil gjerne fortsette å jobbe på den måten», avslutter han. Jan Nesland i Agder politidistrikt bekrefter til Fedrelandsvennen at de har mottatt anmeldelse, og at de vil undersøke saken.